Hei, jeg heter Jan Erik Berge og er lege ved Ørenes- og halsavdelingen i Haugesund. I denne filmen skal vi vise hva som skjer når Henrik kommer for å få lagt inn ventilasjonsrør i trommehinnen, det som ofte blir kalt dren i øret. Når Henrik møter på morgenen blir han tatt imot av en sykepleier, og så blir det lagt på bedøvelseskrem på hånden. Når en møter på sykehuset, er det viktig at en er forberedt på at det kan bli en del venting. Men vi har et venteområde med leker og TV der det går film. De aller fleste som får lagt inn ventilasjonsrør, får utført dette som dagkirurgi. Det betyr at pasienten kommer inn på sykehuset på morgenen og reiser hjem igjen på ettermiddagen samme dag. Siden en får narkose, er det viktig at en møter fasterne. Altså ikke spise etter midnatt, men en kan drikke vatten eller saft inntil 2 timer før en skal møte til operasjon. Dersom pasienten blir syk i løpet av de 2 vekene før operasjonen, er det viktig at de tar kontakt med avdelingen og gir beskjed om dette. Det neste som skjer er at Henrik får snakke med legen som skal operere. Legen forteller om operasjonen og undersøker munnen, kjenner på halsen, titter i ørene og lytter på hjertet og lungene. Så får Henrik bytte tøy til pyjamas. Det er fordi det skal være ekstra rent inne på operasjonsstua. En av foreldrene får lov til å være med Henrik inntil han sovner, og får også på seg rene klær. Inne på operasjonsstua får Henrik hilse på anestesilege og anestesisykepleieren. De legger inn en liten plastikkslange i hånden, der som han har hatt bedøvelseskremmen på, og han får puste ren luft fra en maske på munnen. Så får han medisin som gjør at han blir trøtt. Mora til Henrik får sitte med han helt til han sovner. Selve operasjonen er gjort i løpet av 4 minutter. Den vanligste årsaken til å få lagt inn ventilasjonsrør er at det er seig væske på innsiden av trommehinnen. Dette kommer av at luftekanalen som går ned i svelget er trang hos mange barn. Da blir det et undertrykk i mellomøret, og en får oppsamling av seig væske på innsiden av trommehinnen. Ved operasjonen lager en et lite snitt i trommehinnen og legger inn et lite rør. Da kommer det luft inn på innsiden, slik at trommehinnen kan bevege seg fritt, og da blir hørselen bedre. Dette røret er veldig lite, og en merker ikke at en har det på plass. Når operasjonen er ferdig, så kommer man ut på oppvåkningsrommet. Ofte er en trøtt etter narkosen, og en får ligge til en har våknet skikkelig. Det pleier ikke være mye smerte etter en har satt inn ventilasjonsrør, men det kan brukes Paracet om det er nødvendig. Ofte kan det komme litt væske fra øret de første dagene etter operasjonen. Ta kontakt med avdelingen dersom det varer mer enn 4 dager. Etter hvert som Henrik er oppegående og har drukket litt saft, så får han reise hjem igjen. Ja, jeg lurte på, jeg hadde jo mye vondt etter operasjonen. Nei, det pleier ikke å være smerte etter en har fått operert en dren, men noen kan jo ha nytte av å bruke litt Paracet. Ja, noe annet som kan skje. Ofte kan det komme litt væske eller blodtilblandet væske fra øret de første dagene etter operasjonen. Dersom det varer mer enn 4 dager, så anbefaler vi at du tar kontakt med avdelingen igjen. Og så er det ved sjeldne tilfeller, så kan en få problemer med at trommehinnen ikke gror igjen etter at drenet eller ventilasjonsrøret har falt ut. Da kan en lappe dette med en ny operasjon senere. Og som ved alle operasjoner, så er det en viss liten fare for sjeldne komplikasjoner som vi ikke helt kan forutse på forhånd.